I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi kan bruke Hue and Saturation for å redigere bildet vårt. Hue and Saturation det finner du her i Adjustments-panelet. Jeg trykker på det, og det ser sånn som dette ut. Her har vi først og fremst tre spaker. Denne tilpasser fargen. Den under tilpasser da intensiteten på fargen, høyere eller svakere. Og den siste spaken tilpasser lyset. Men for øyeblikket så påvirker vi alle tonene i hele bildet. Du kan tilpasse det. Jeg kan gå inn her og si, nå skal jeg kun påvirke blå. Og så kan jeg øke intensiteten på det blå. Så kan jeg forandre fargen i det blå hvis jeg har lyst til det. Gjør det mer lilla, eller gjør det mer da cyan. Men jeg lurer på om jeg skal beholde det sånn som det. Jeg kan jobbe med lyset i de blå områdene i bildet. Jeg lurer på om jeg skal senke det litt. Jeg kan gå for eksempel til gul. Og så kan jeg jobbe med dette her. Skal vi se om vi kan jobbe med lyset her, eller øke intensiteten. Ok, jeg skal ikke gjøre så mye her. Hva med rød? Øke saturation. Jobbe med lyset. Noe sånn som dette. La oss se på før og etter. Før, etter. Ok, dette er en grei justering. I tillegg så har du presets som du kan bruke. Jeg trykker på denne her. Cyan. Increase saturation. Increase saturation. Old style. Red boost, sepia-toner, strong saturation, yellow boost, og det er vel den siste. Hva tror du skjer når du trykker colorize? Det som skjer er at du gjør bildet svart-hvitt, og så legger du til en farge. Jeg trykker på denne, bildet blir svart-hvitt, og det betyr at vi kanskje lenger klikker på denne her, og da kan jeg forandre fargen. For eksempel dette her, så kan jeg senke intensiteten på fargen, eller øke den. Så kan jeg også jobbe med lyset. Og det aller siste jeg skal vise deg, det er hvordan vi bruker denne saken her. For ved hjelp av denne her, så kan vi klikke på noe i bildet. For eksempel dette her som er blått. Og når jeg drager mot venstre nå, så senker jeg saturation i det jeg klikket på. Drar jeg mot høyre, så øker jeg saturation i det jeg klikket på. Så nå kan jeg gå ned her, klikke på den, dra mot venstre, sånn. Klikke på den, dra mot høyre for å øke den. Kan med disse her øke den. Øke denne litt, og øke denne. Hvis du holder inne kontroll når du klikker på noe, for eksempel jeg vil gjøre dette gule her til en annen farge, da hadde jeg holdt inne på tastaturet kontroll eller command, og så dratt mot høyre, eller mot venstre. Noe sånt som dette. Før og etter, og det var dette. Og det var hvordan vi brukte Hue and Saturation, et veldig nyttig panel, og det er slutten på denne videoen.